Ingen ble skadet da det ble avfyrt skudd mot en bil på Nordstrand i Oslo i kveld. To menn i 20-årene som er kjenninger av politiet satt i bilen. De to har navngitt en person som skal ha stått bak skytingen. En 52 år på Nordstrand i Oslo i kveld. To menn i 20-årene som er kjenninger av politiet satt i bilen. De to har navngitt en person som skal ha stått bak skytingen. Årsaken til denne hendelsen, den er foreløpig uklar.